Her er vi i gang. Vi har tatt turen 17 kilometer opp til Sarpsborg, og vi møter også Sparta. Sparta er viktig for dem å vinne denne kampen for å befeste sin fjerde plass. Har Komet Halsånes I ryggen, og Frisk Asker ikke lenge etter. Vi skal reise kjæringa etter tapet mot Furuset. Mikael Marek starter målet for Stjernen, Henrik Smongs for Sparta, Andre Steiner, Paul Vostrak, David Nath, Niklas Junti og Herman Hultgren på isen for Stjernen. Takken til Paul Vostrak. Vostrak skyter. Smongs nede med spaken og redder det forsøket. Takken til David Nath til Vostrak. Vostrak slipper ut på blå til Junti. Junti ned til Andre Steiner. Steiner til Paul Vostrak. Rødmark aggressiv I jobbingen av si. Gjør det bra, så får vi spilt om pøkken tvers, og det gjør vi ikke med David nå. Pøkken til Junti, Junti skyter, pøkken dessverre til side for mål, så de tenner sin foran igjen. Fra David nå, pøkken nå til Vostrak, Vostrak skyter, og så målet oppe, og så sitter ikke den, og Sparta fylter pøkken rett ut til Lindberg. Viktig å få det første målet her. Rødmark skyter. Mikael Marek med, pøkken over Vante Johansson. Pøkken opp til Jonas Holøs. Holøs skyter, pøkken over, og pøkken I foran igjen, og så går den I vel. Helt utrolig at den ikke sitter. Her vi flaks. Danser langs streken her. Pøkken ut I midtsonen. Pøkken ned mot Jonas Andersen. Spiller først på den, og så får vi pøkken opp. Det Magnus Selvåg. Går ned til Trond Magnussen. Trond slipper den inn foran. Pøkken til side for målen. Der Burma. Burma legger den ned på Smong. Så får vi slått det foran den. Det gjør vi med Jonsson. Og så pøkken løs faktisk. Derfor for en liten periode. Så dømmer Ross to, eller dømmer Hansen to minutter på Ross, tror jeg. For interference, det vel det han viser. Da får den ut I midtsonen med René Bø, og så dette videre, pøkken rett til Petter Witte, svittes inn, velger spølla, så det. To minutter på Mark Berman, det må du nesten ta. Ellers så tror jeg det 1-0, men det Berman som tar den utvisningen. Dyrke holder den pøkken inne, slipper ut til Jonas Andersen. Andersen slipper den tvers over til Johansson, til Jonas Andersen, ned til Dyrke. Pøkken nå til Lindberg. Lindberg ut til Jonas Andersen, Sparta har fått satsa opp som de vil nå. Pøkken ut til Juri Dyrke, Dyrke skyter. Vi nede og dekker en god jobb der med Fredrik Jonsson. Så heldig Jonas Andersen, skal legge inn den foran, Kim Jørgen Hermansson. Andersen oppfatter den hurtig. Hermansson I Sparta 1-0 I stil 5 og 4. 11.43 tida I første periode. Det litt upresist I egen zone. Landpøk retning Irian Toski, som får I kølle på den. Spila først på den. Kravs bryter, Kravs setter turen, legger den på mål, og så går den inn. Jakob Kravs setter 2-0, den sparta 15.35 ut I første periode. Skårer han sitt andre mål I sparta 3, og sparta legger 2-0. Heldigvis ikke det, så vi fulltallig, kommer spila på isen, pakken til Anders Steiner. Pappa jobber pakken ut I midtsonen. Junti opp til David Nath. Nath følger på pakken I motsatt. Der kommer Trond Magnussen. Nath kommer etter. Kjøkker graveløst den pakken. Nath gjør det bra.
Nå legger pucken ned til Trond Magnussen. Trond på backen. Den fortsatt løs, og så får Sparta kjeppen på den. Slår den, ja, får ikke jobben ut I første gang. Vitnes der. Der får Sparta jobben pucken ut I midtsonen. Junti av pucken. Et 10 sekunder igjen av første periode. Selvå får ikke lagt på mål, og Sparta vil lede 2-0 etter første periode. Skuddet blir 9 for Sparta, 6 for Stjernen. Løper den til Vostak. Vostak får gitt den tvers over, og så blir det skudd. Kjørt å prikke lengste krysset. Det så hardt, så det går helt ned til Mikael Marek. Martin Hansen forfølger. Marek litt ut og sykler der. Sparta altså fylt av Lyunti og Bøk. Løper det under Steiner. Andre opp til Junti. Junti legger pucken ned. Førstepåten av Jonas Holes. Da vi Natt klarer å holde den inne. Natt har fortsatt den. Natt inn foran. Natt skyter. Og så Henrik Smangsberg og blokkerer. 7.41 ut I andre periode. Sparta leder 2-0. Og da vi Natt med det forsøket. Lander I droppen. Klarte ikke å vinne den. Pucken til Håvard Bø. Fortsatt smeller, men den kommer seg opp igjen. Pucken til Dan Nygård. Nygård legger pucken ned. Smog stopper den til Håvard Bø. Bø får den ut I midtsonen. Nede I borsjonen der Goldstein. Goldstein slipper den til Dan Nygård. Nygård opp. Pucken opp til Gerhard Nilsen fra Rylander. Rylander får inn den. Rylander skyter. Smog så redder. Så pucken løs. Og så det veldig bra jobb av Gerhard Nilsen som får... Peta den pucken inn på backen, og vi reduserer til 1-2, 8-14 ut I andre periode. Skårer Gerhard Nilsen. Bra treff der av Johansson. Pucken ut til Jonas Holes. Tepper til Vitnes. Vitnes inn I midten til Bø. Og så det en ny mulighet fra Vitnes, så sitter ikke den. Gått et par, tre ganger alt I matchen denne. Rene Bø finner seg plass midt I skuddsektoren. Pucken til Bø, overlater til Petter Vitnes. Pucken til Johansson. Johansson ned for styring. Johansson jobber, forsøker å få ut den pucken. Klarer det, veldig bra jobb av Johansson. Så får Trond Magnussen få pucken. Trond velger å vende hjem. Publikum har 5 mann på isen. Pucken opp fra Junti til Magnussen. Magnussen inn foran. Og så målet oppe, og så sitter den. Pavel Vostrak setter den I spill 4-5. Og da det 2-2. 13-09 ut I andre periode. Kontroll på den pucken, forsøker så inn foran, så pucken løs, og så dømmer ikke Hansen på den heller, får en I ryggen der. Kunne kanskje ha gjort. Spila inn og jobbe. Og det bra jobb der Spila, og så pucken I foran, så Mikael Marek der med glimrende redning. Og det forsøket fra Djurko. Jura Djurko kommer ned fra blå. Og der Mikael Marek. Etter 3 sekunder igjen nå, Selva må Lindberg vinner åpen. Lindberg vinner. Pucken av Djurko. Pucken ned til... Ja, den går ut igjen. Til Jura Djurko. Djurko fintar skudd. Skyter der I stedet. Jonsson får ikke skuddet på seg, men det gjør Mikael Marek. Nede og forsøker å dekke av for Jonsson. Vitnes legger den ned, og vi har Fundali. 5 sekunder igjen. Pucken har Lindberg. Så må Sparta få den på målet. Det rekker de ikke. Andre periode over. Det står 2-2 etter 2 perioder. Skuddet totalt står 24 for Sparta. 15 for Stjern.
Da skal vi starte den tredje perioden. Stillingen 2-2 etter at vi har lukket under 2-0. Har hentet opp det og kommet av sjur. Sparta hadde initiativet siste delen av andre periode. Så vi se om det fortsetter. Ja, glimrer det slemte foran Hermansson og står mulighet, og så går det til mål. Ja, blir rett ved der fra Mikael Marik, og der Jonas Andersen. Og i Sparta 3-2, det tok 22 sekunder av den tredje perioden. Vi får den pucken. Pucken over til Göran Hermansson. Har med seg Loranga. Loranga får pucken. Loranga skyter styring. Bra, Marik. Det sendes mål inn. Jonas Andersen får to muligheter. Og 4-2 på Sparta. 4-26 ut I tredje periode. Sparta leder 4-2. Spila kommer imellom. Pucken... Ja. Sparta bryter den. Nå det ikke Trond Magnussen. Pucken går på Marik. Ikke noe icing av det. Pucken ut til Jonsson. Jonsson til Magnussen. Pucken til Spila. Spila har på seg Loranga. Får ikke jobbe den pucken ut til første gang Sparta. Pucken ned. Smogsen får ikke fatt I den. Pucken tar da Nygård. Nygård I duell med Johansson. Kommer Selvåg til. Sparta får kontroll på den pucken. Pucken til Jantowski. Jantowski gjør det veldig bra. Så det skåring. Ta av den på skøyta. Glimrende forarbeid av Jantowski. Og Jakob Kraus får sitt andre mål I matchen. Sparta leder 5-2, 11-15 ut I tredje periode. Lyftende gjort av Iri Jantowski. Og Jakob Kraus der her. Da det 5-2. 11-15 ut I tredje periode. Det som blir styrt. Petter ser det bra. Pucken til Petter Vitnes. Trilander jobber. Vitnes kommer ut med pucken. Vitnes slipper den I foran, og så det scoring, og 6-2. Niklas Rost, dette glimrende forarbeidet av Petter Vitnes. Sparta leder 6-14 blank ut I tredje periode. Marik da har fått nok. Jeg tror han går I selv. Det innkommer Tommy Hansen. Niklas Rost! Takk til Jan Toski. Takk går til Vostrak. Vostrak fipøk til Anders Steiner. Steiner skyter. Til Martin Røymer, slipper den fint, og så det Pettersson igjen, og så det bra redning av Tommy Hansen. Var vi på den? Kyrian Toski som kom til avslutninga. Jenti har den pucken, her får ikke ut den. Og så det skolen. Da det 7-2. Jeg litt usikker hvem som setter inn den pucken. Det Røymark eller Weber. 54 sekunder tok det. Sparta leder 7-2. Sparta øker til 7-2. Denne gang med spiller nummer 2 time. Martin Røymark. Ja, Martin Røymark. Mats Weber får pass. Pucken til Berman. Pucken til Gerard Nilsen. Sparta pucka Nilsen slipper den. Under Steiner fortsatt smell.
av Hermansson. Pucken opp til Torbjørn Johansson. Johansson gjør det bra, og så det straffe for Sparta. Jonas Andersen skal ta straffeslaget mot Tommy Johansen. Og den Tommy Johansen med på, og redder. Pucken til Pavel Vostrak. Juntis og Drone Johansson. Så Sparta fikk straffeslag. Det er gått snart ydmykelsen over. Nå det bare ett minutt igjen av matchen. Tengvart tar pucken. Slipper ned mot Martin Røymark. Det henger opp han. Pucken tar Jiri Jantowski. Jantowski legger pucken her til Røymark. Røymer slipper til Johansson. Johansson skyter. Og så går den i stanga. Det er nærmere 8-2 vi er redusering. Da vi i gang igjen. Lenge siden jeg kan huske jeg har tatt 7-2 mot Sparta. Takken til Magnussen. Pucken foran den der Selvåg. Selvåg får ikke skuddet igjennom. Og da blir det en icing. Her er det bare en ting å gjøre. Det her og reiser kjæringa i neste match. Den på søndag. Det det Trondheim som kommer på besøk. Sparta vinner fullt fortjent i dag. Slår stjernen ned. 7-2. Og snusstatistikken blir totalt 37 for... Sparta, 23 for